Hei, jeg heter Silje, er 36 år og er stolt bergenser. Jeg har nå vært på Stortinget i 4 år og representert deg og der jeg har tatt kampen for store og små. Jeg ønsker å fortsette å kjempe for at barn og unge skal ha en trygg oppvekst. Dessverre vet vi i dag at mange barns hverdag er preget av vold og overgrep. Sånn kan vi ikke ha det. Dersom du mener at det er viktig at jeg fortsetter denne kampen som må kjempes hver eneste dag, så må du stemme på meg og Fremskrittspartiet 13. september.